Bare alldeles straks, statsråd. Charlotte Haug, du er lege, og du har doktorgrad i immunologi og infeksjonssykdommer, tidligere redaktør i tidsskrift for den norske legeforeningen. Jeg tror du skal få kommentere det som ble sagt akkurat her. Ja. Nei, jeg synes det er kjempefint at vi nå sier rett ut mange ting, sånn som at for eksempel at det er et mildere virus. Jeg må berømme FHI for den rapporten, den som kom nå. Den var veldig grundig. For første gang så snakket vi om ting som at det er nødvendig at med naturlig immunitet. Vi har en beskyttelse både i vårt eget immunsystem og i vaksinene. Og nå er det, så det synes jeg var veldig fint. Og, at det, og det har du samlet til nå? Du har ment ja, at det var sånn, men de har, du ja, har etterlyst at de skulle si. Men da er det fint at det kom. Og så er det fint at, at vi da sier rett ut at det faktisk kan være en fordel både for de vaksinerte og for uvaksinerte utenfor risikogruppe å faktisk få sykdommen nå. Det vil over tid gjøre samfunnet i stand til å håndtere det. Det står rett ut i den rapporten, og det er helt korrekt at dette viruset kommer vi til å leve med i forskjellige varianter. Så det er bare et spørsmål om hvordan vi håndterer disse bølgene. Jeg er overrasket over konklusjonen, for jeg ville trodd at man ville åpnet mer ut fra det som står i den rapporten. Men jeg kan, det er det ene, men det andre som jeg synes er fint, at kommer ganske tydelig frem, og vi håper det blir fulgt opp, det er dette at det er ikke noen stor grunn til å lage dette veldige skille mellom uvaksinerte og vaksinerte, fordi det er de som er, sånn som jeg leser rapporten, så er det de uvaksinerte med risikofaktorer som er utsatt, de andre er ikke det, og da håper jeg vi ikke kommer inn i en situasjon hvor den motsetningen blir mer enn det den allerede er. Og så tar vi det. Altså, i den samme rapporten som du refererer til, og som jeg også gjorde, så står det altså at de FHI tror at med disse 50 000 smittede per dag, så vil man hamne på 150 på intensiven. Hva sier du til det? 150. Nei, det er jo ikke et høyt tall, men det jeg tenker er at det er viktigere det som kommer frem nå, om at det er færre som havner på intensiven, og så tror jeg vi skal ha en stor diskusjon om hvordan vi skal ha kapasiteten i helsevesenet, men det er ikke denne diskusjonen akkurat nå. Men jeg synes det er en oppløftende rapport fra FHI, og at det er god grunn til nå å senke skuldrene litt. Svarer du kort, og så Kjerkol? Ja, jeg vil bare egentlig, jeg er enig i det Charlotte Haug sier, men det er, det tallet på 150 er også veldig viktig å presisere at det er kanskje det vi er aller mest usikre på.